Hei og velkommen til denne sendingen fra Nasjonalmuseet for kunst, arkitektur og design. I kveld har vi en ny episode i foredragsserien Mot et nytt museum. Og i denne serien så gir vi et innblikk i det faglige arbeidet som har pågått bak kulissene mens det nye Nasjonalmuseet har blitt bygget ved Aker Brygge. Nå skal vi høre om en av de kvinnelige kunstnerne som har fått eget visningsrom i det nye museet, nemlig Harriet Backer. Velkommen til kurator Vibeke Vollan Hansen. Ja, hallo. Harriet Backer, som er hovedpersonen i dag. Da ser dere hovedpersonen ved siden av meg her, i fire varianter. Det ene er et selvportrett, det eneste selvportrettet hun lagde, fra ca. 1910. Og så er det et portrett av henne, laget av vennen Eilif Pettersen, den gangen de studerte sammen i München. Og så er det et fotografi fra den gangen hun var ung, og så er det en tegning av Christian Krohg. Ja, som Maria innledet med, så er jo denne foredragsserien, så tar vi for oss temaer fra den nye samlingspresentasjonen som kommer på Vestbanen når vi åpner dette nye bygget. Og i dag så er det da Harriet Backer som er tema, for hun skal nemlig få, eller hennes kunst skal få et eget rom. Backer er relativt godt representert i Nasjonalmuseets samling med 31 malerier, og i dette kommende rommet så skal vi få plass til 13 bilder. Og i tillegg så er det to av hennes bilder som skal vises i et annet rom, litt senere i kronologien. Og det er et rom som handler om landskap og interiør og lys og luft i nordisk kunst på 1880- og 90-tallet. Og da vil hun da henge sammen med kollegaer som Kitty Kielland, Erik Wernskjold, Gerhard Munthe, Wilhelm Hammershøi og Krøyer. Samlingsutstillingen vår er, som kanskje noen av dere allerede har fått med dere, den er bygd opp kronologisk. Og i den delen av museet som jeg snakker om her i dag, så er det primært norsk 1800-tallskunst. Og Backer-rommet er plassert midt imellom to generasjoner av norske kunstnere. Før i denne rekken av rom, så vil dere komme til å se verk av kunstnere som Tidemann og Gude, Arbo, Hertevig, Dahl osv. Og etter så er det Krohg og Munthe, Munch, Skresvig, Nørregård osv. Nasjonalgalleriets samling av Backer-malerier har gjennom 1900-tallet økt jevnt og trutt fra tiår til tiår. Og det første maleriet som ble kjøpt inn var dette vi ser til venstre her, Chemois fra 1887. Og det, jeg tok også med Kitty Kiellands Sommernatt, for det ble kjøpt inn samme år, 1890. Og det var kunstnerne som selv henvendte seg til galleriet med forespørsel om de ville kjøpe disse maleriene, og noe de sa ja til, og det var det første maleriet som ble kjøpt inn av begge to, begge disse kunstnerne. Det var altså i 1890. Og det siste bildet vi har kjøpt inn til samlingen av Backer, det var i 2014, og det er dette landskapsmotivet, som heter Fra Sandvikselven, og er fra 1890. Så min plan nå er å fortelle dere litt om Backer og hennes kunst, med utgangspunkt i de 13 bildene som dere kommer til å få se i rommet når Nasjonalmuseet en gang åpner i 2022. Og jeg tenker da særlig å snakke om hva slags type rom som Backer selv valgte å male, og si litt om nyanser og variasjoner i hennes interiørmalerier, som de ofte omtales om. Og de fleste av bildene jeg viser er fra museets samling, men har også med en del andre verk. Og da en liten praktisk opplysning er at de bildene som har en sånn blå stjerne som dere ser her, de skal være i dette Backer-rommet. Men først litt om hvorfor akkurat et rom akkurat har et Backer. I en samlingspresentasjon så er det ikke så vanlig å ha separate rom viet til enkeltkunstnere, fordi ideen i en slik visning er jo at man skal vise en bredde fra kunsthistorien, og eventuelt styrke og bredde i en spesifikk samling. Og det enkelte kunstverk representerer jo da mer et tema eller en kunsthistorisk isme eller lignende. Men Backer-rommet er da men det er jo kunstnerskapet som er tema, men i tilstøtende rom så er det jo temaer som mytologi og historie, Bibelen forteller, portretter til Paris og så videre. Men Backer er ikke alene om å ha et eget rom i det nye museet. Det er også, dere kjenner jo fra Nasjonalgalleriet Munch-rommet, og det er en institusjon som vi viderefører i det nye bygget. Og i tillegg så planlegges det et rom som er viet Johan Christian Dahls kunstnerskap. Så
kan man si, hvorfor akkurat Harriet Backer i denne generasjonen av kunstnere? Først og fremst er det fordi det er et veldig sterkt og viktig kunstnerskap, og til det så kan man si at det er mange glimrende kunstnere i denne generasjonen. Men i tillegg til å være en veldig dyktig maler, så inntok hun også mange sentrale posisjoner i norsk kunstliv, og hun var en av de kunstnerne som bidro langt utover det å forvalte sitt eget kunstnerskap. Hun drev kunstskole i Kristiania i mange år, og fikk på den måten betydning for en generasjon av kunstnere som kom etter henne også. Hun satt som representant i Nasjonalgalleriets ledelse og innkjøpskomité som eneste kvinne. I tillegg til at hun var arbeidsom, så var hun også en intellektuell kapasitet, og ble en person som var kjent i det norske kulturlivet generelt i sin tid. Hun hadde mange venner, ikke bare kunstnere, også mange forfattere, og litteraturviteren Gerhard Gran, som blant annet grunnla tidsskriftet Samtiden, han skrev om Backer i anledning at hun ble 80 år, det var i 1925, at av alle jeg kjenner er Harriet Backer den eneste som aldri sier banaliteter. Hun er sterkt religiøs og trofast leser av gamle bøker, ikke bare fordyper hun seg stadig i Bibelen, men selv i Pontoppidans forklaringer finner hun lærdom og visdom. Det er jo også et kjønnsperspektiv som ligger til grunn for etableringen av dette rommet. Harriet Backer levde i en tid der kvinner var en minoritet i kunstlivet, men på tross av at hun hadde dårligere rammevilkår enn mannlige kollegaer, så presenterte hun jo helt på høyde med dem. I siste del av 1800-tallet så økte antallet kvinnelige billedkunstnere betydelig i Europa, men endringer var på gang, men like fullt så var det ulike forutsetninger gjennom hele 1800-tallet. I tillegg så har mange kvinnelige kunstnere blitt skrevet ut av kunsthistorien i ettertid, men til forskjell fra de fleste, eller mange andre kvinner, da, så har Harriet Backer aldri vært en såkalt glemt kunstner. Hun var fra første stund ansett som en av de fremste norske malerne i sin generasjon. Hun var anerkjent og suksessrik i sin samtid, og har alltid hatt en plass i norsk kunsthistorie. Hun fikk masse positiv omtale av sine mannlige, både mannlige og kvinnelige kollegaer, og det er egentlig helt utrolig hvor mye pent som ble sagt når man leser aviser og tidsskrifter og, om både hennes person og om kunsten hennes i samtiden. Men på tross av denne anerkjennelsen og suksessen, så betydde det å være kvinne og kunstner i denne tiden å være den andre og det å tilhøre en minoritet. Det var mennenes kunst som på den tiden var målstokken, og et honnørord i kunstkritikken var for eksempel mandig. Hvis et kunstverk var mandig, så betydde det at det hadde høy kvalitet. Første direktøren for Nasjonalgalleriet, Jens Thies, han var en venn og stor beundrer av Backer, men han skrev like fullt i sin bok om norske malere og billedhuggere fra 1907, at om Harriet Backer så sier han at Bonnat, som da var Harriet Backers lærer i Paris, han har fått rett i sin dom at frøken Backer, hun er i virkeligheten den av de norske malerne som er født maler. Og selv i sine mannlige kollegers lag inntar hun en høy rang som maler. Slike kommentarer er det mange av i hennes tid. I et brev fra Axel Heiberg til Edvard Munch, datert i 1896, så skriver Axel Heiberg, jeg bestiller 12 raderinger av våre malere. Gude, Wernskjold, Munthe, Skresvig, Krog, og så ramser han opp flere malere. Og sier videre at et eksemplar skal gå til Nasjonalgalleriet og et til meg. Og så avslutter han brevet med å si at Harriet Backer og Kitty Kielland hører egentlig sammen med disse mannfolk. Vi får kanskje ta med dem også. Med tanke på likestillingskampen som preget den offentlige debatten på den tiden, så uttalte Backer selv en gang at jeg synes jeg tjener kvinnekampen best ved å konsentrere meg som en mann. Hun jobbet hardt og målet var å etterlate seg et kunstnerskap som kunne motbevise slike utsagn som hun ble konfrontert med. Kunstnerskapet til Harriet Backer rommer mange kontraster, og i dette rommet så har vi lagt vekt på å velge å vise bredden. Det tidligste maleriet vi har valgt å ha med er fra 1878. Dere ser det her, Avskjeden. Og det seneste er interiør fra Einabu fra 1920.
Kunstnerskapet Tarjei Backer speiler i, hvis man ser det sånn under ett i en helhet, så er det en speiler under en hovedbevegelse som foregikk i kunsten i de nærmere 60 årene som hun var virksom, fra det akademiske og litterære handlingsorienterte maleriet, som Avskjeden er et eksempel på, og over i det mer maleriske og ikke-litterære moderne maleriet, som Interiør Einabø er et eksempel på. Det er 40 år mellom disse to bildene. Her ser vi en detalj fra hver av dem. Og når det snakkes om Backers kunstnerskap, så legges det gjerne vekt på at det er en kontinuitet og en steg for steg møysommelig utvikling. Små justeringer fra år til år, og det er absolutt en god observasjon. Men over 40 år så ser vi at summen av de stadige justeringene blir til store forskjeller og fører til helt ulike uttrykk i bildene. Men en kontinuitet mellom disse to bildene, som jeg har bitt meg merke i, det er den røde flekken. Jeg kaller det den røde flekken fordi det er i begge bildene er et tydelig malerisk virkemiddel, utført med helt ulike teknikker. Backer ble født i 1845 og var tidlig interessert i å bli kunstmaler, men hun kom av ulike grunner først ordentlig i gang i 1874, da dro hun til München. Da var hun rukket å bli 29 år, og det var egentlig ganske høy alder den gangen til å starte som kunstner. Frem til da så hadde hun malt noen portretter, og ellers kopiert gamle mesteres malerier, slik som i dette tilfellet. Et portrett som hun kopierte en gang hun var i Berlin. Hun var grundig og jobbet iherdig med å lære seg de klassiske mesternes malerteknikk. Hun studerte i München da fra 74 til 78, og da flyttet hun til Paris og fortsatte studiene der. Avskjeden, som vi ser igjen her, er et av de siste arbeidene som hun lager før hun flytter til Paris, og til forskjell fra de fra andre bilder som hun malte i disse årene i München, så er dette et motiv som stammer fra, som forestiller hennes egen samtid. Det er ikke lenger en arrangert scene fra en fjern fortid, sånn som for eksempel i Borgstuen, som dere ser her, som er fra året før. I Borgstuen er jo også en avskjedsscene, men det er ifølge Backer selv, så er det en landsknekt eller leiesoldat som pusser sitt skjold før han skal ut i krig, og hustruen som sitter og ved hans side og ser sorgfull ut. Avskjedet var en innarbeidet motivtype i kunsten på den tiden, og i 19, tenkte jeg skulle vise dere noen andre eksempler fra omtrent denne tiden her. Og i fjor så kjøpte Nasjonalmuseet denne avskjedsscenen malt i 1871, Brudeparets avsked, og det er den svenske kunstneren Agnes Börjesson som har malt dette. Hun var litt eldre enn Backer, og hun var den første kvinnen som, en av de første kvinnene som i 1849 fikk studere ved det svenske kunstakademiet, som prinsipielt ikke tok opp kvinnelige elever, men som av og til gjorde unntak. Og som vi ser så har Börjesson laget en scene som er historisk, en hverdagsscene fra en historisk hverdagsscene. Tettere på innholdsmessig ligger Backer da for eksempel Adolf Tidemanns avsked med de gamle foreldrene fra 1851, som dere ser her. Backer selv beskriver sin avskjedsscene som en datter som tar avsked med sin syke far før hun drar ut fra hjemmet for å arbeide eller studere. To år før hun stilte ut sitt motiv i Christiania kunstforening, stilte Christian Krohg ut dette bildet, Et farvel, fra 1876. Det er Krohgs debutbilde, og han fikk gode omtaler. En kritiker mente det var at det i bildet fantes både skjønnhet og idealitet, og at det gikk hånd i hånd med en moderat realisme. Men han fant at det var uheldig at den ene figuren berørte rammen, mens den andre var fjernet fra den, altså at bildet manglet symmetri. Han fant at det virket noe støtende på øyet, og tolket det som en nybegynnerfeil, og noe man måtte bære over med hos en debutant. Men nå vet vi at dette med stor sannsynlighet ikke var en nybegynnerfeil, for slike overraskende utsnitt, det preger jo veldig mange av Krohgs senere bilder. Dette med skjønnhet, idealitet og moderat realisme passer også godt som en beskrivelse av Backers bilde. Vi ser at hun har lært seg de samme konvensjonene for en gripende avsked som kollegaene vi har sett bilder av. Det er bøyde hoder, tårevåte lommetørkler, hender som berører og tankefulle og eller nedslåtte blikk. Så hopper vi fra 1878 til 1883. Til det som vel må sies å være Backers mest kjente maleri, Blått interiør. Når Backer maler dette, har hun bodd i Paris i ca. 4 år. Hun har hatt andre lærere og sett en annen type kunst.
Og her har det skjedd noe med både teknikk og valg av motiv. Det oser nærmest av Paris. Våren 1883 så skriver hun til venn og kollega Eilif Pettersen at hun holder på med to bilder, et interiør, som er dette bildet, og et portrett av Kitty Kielland. Videre så skriver hun til Pettersen om utstillinger hun har sett i Paris. Og vi merker oss følgende. Her er en Monet-utstilling i denne tid som er meget interessant. Det er impresjonistiske landskaper og stilleben, og jeg synes nok at Monet er mesteren for den retningen i kunsten. Sådant luftlys og avstand og dekorativ virkning som der er i disse bilder. Denne gang var det så velgjørende at Monet stilte ut alene uten sine dilettantiske imitatorer omkring seg. Vi vet ikke sikkert hvilke utstillinger hun har sett i Paris, men når hun i brevet til Pettersen skriver at det er fint å se Monet alene uten de andre, som hun kaller imitatorer, så er det sannsynligvis impresjonistutstillingene hun viser til. Det vil si den rekke av utstillinger som ble arrangert i Paris mellom 1874 og 1886, og som av ettertiden har fått samlebetegnelsen impresjonistutstillingene. I det samme brevet til Pettersen så skriver hun at hun ikke blir ferdig med de to bildene for jurering til årets salongutstilling i Paris. Noe som var den opprinnelige planen. Hun viser til at hun fant sine motiver for sent til at de skulle bli ferdige. Det går frem at hun forsøkte, og at hun sier at hun jobbet som en gal, men hun ble ikke ferdig. Å finne Kitty Kielland som motiv var jo lett, for de bodde i samme leilighet og delte atelier, men motivet i blått interiør var antagelig litt vanskeligere å etablere. Kanskje hadde hun en stund gått med en idé om å lage et parisisk interiør, men ikke funnet det rette rommet. For å få laget dette bildet fikk hun benytte stuen til en bekjent i Paris grosserer Didrik Herlofsen som atelier. Det er en eksklusiv leilighet vi ser, med høye vinduer, flotte bilder på veggen, gullspeil og vakre møbler. Jeg må gå til. Må vi se bildet. I forkant av blått interiør så hadde Bakke laget noen interiørmotiver fra bondestuer i Bretagne, og nå ønsket hun tydeligvis å forsøke på noe nytt. Et motiv med et mer urbant preg. Venninne og kollega Asta Nørgaard satt modell, og hun har kledd opp i en fin kjole som ser relativt eksklusiv ut. Blått interiør ble vist første gang på den nordiske kunstutstillingen i København i 1883, også samme år som det var ferdiglagd. Og der viste hun også portrettet av Kitty Kielland og Solitude. Solitude er fra noen år tidligere og var hennes debutbilde på salongen. Som dere ser her. Eilif Pettersen var og så utstillingen i København og skriver til Kitty Kielland i etterkant av det. Harriets portrett av dem hadde gode ting, men jeg synes så langt nær så godt som om det som om hennes interiør, som er det friskeste jeg kjenner av henne. Det vakte oppsikt hos de unge, men de gamle betakket seg for den slags kunst. Selv skrev Bakker til Pettersen i anledning denne utstillingen, som hun ikke fikk sett selv. En ting ga det vite, og det er om mitt gamle bilde, Solitude, er kommet til Københavnerutstillingen. Vil de være så elskverdig at skrive meg dette i et brevkort? Det ville være meg en stor lettelse å vite at det var der, ved siden av mine nye halvferdige. Så hun omtaler altså blått interiør og portrettet av Kitty Kielland som halvferdige sammenlignet med dette bildet. Her ser vi de to sammen. Solitude malte hun da hun fortsatt var i Tyskland i 1878. Da var det tenkt som et interiør. Kvinnen ble malt inn senere på oppfordring fra Léon Bonnat, som var Bakkers lærer i Paris. Han syntes interiøret var vellykket, men for å få det inn på salongen så mente han at det burde en figur eller to inn i rommet. Og Bakker fikk tak i en modell og fullførte bildet relativt raskt, og det ble antatt av juryen. Det er interessant at hun først bare hadde dette som et tomt interiør. Interiører uten figurer skulle hun komme tilbake til senere i kunstnerskapet. Men hun var altså inne på dette med tomme rom allerede i 1878. Et av hennes mest originale bilder fra tidlig 1900-tall er dette Thorvald Bocks bibliotek. Og i kommende år så blir dette med de mennesketomme rommene noen lager mange varianter av. Dere har allerede sett et eksempel. Et av de første bildene jeg viste. Det blå rommet med den røde flekken, interiør fra Einabu, laget i 1920. Thorvald Bocks bibliotek er fra 1902,
Og det er også et bilde som er i Nasjonalmuseets samling, og kommer også til å være å se i samlingspresentasjonen, men da i, ikke i Bakkerommet, men i noe som heter sal 58, som jeg nevnte innledningsvis. Av Eilif Pettersens kommentar i brevet til Gitti Kielland, så går det fram at det var en generasjonsuenighet om hvor ferdig et maleri skulle være. Når Bakker refererte sine bilder som halvferdig, så betyr nok ikke det at hun selv anså de som, at hun ikke selv anså de som ferdig. Men hun var seg bevisst debatten som gikk om det nye moderne maleri, og hvorvidt alle detaljer måtte utpensles, eller om man kunne tillate seg å tenke mer på den helhetlige virkningen i et maleri. Hun var ikke et kjent navn hjemme i Skandinavia forløpig, og ville kanskje helgardere seg med også å vise Solitude, et bilde som viste at hun også behersket den gammelmesterlige teknikken. Selvsagt var hun også stolt over å ha hatt det med på Europas viktigste utstilling i den tiden, altså salongen i Paris. Kommentaren om de halvferdige maleriene tolker jeg som et uttrykk for en selvbevissthet om å se seg selv og sitt arbeid i lys av tidens mest aktuelle kunstdebatter. Dette var jo før Munch viste syke barn på høstutstillingen, for eksempel, og det var i 1886. Dette var i 1883, hun viste blått interiør og kom med disse kommentarene. Og med visningen av Munchs syke barn så toppet jo denne diskusjonen om det ferdige, uferdige seg i hva som skulle til for at maleri var ferdig nok til å vises for et publikum i den norske kunstoffentligheten. Den danske kritikeren Julius Lange skrev en lengre kritikk av utstillingen i København i 1883. Han tilhørte antageligvis de som Eilif Pettersen omtalte som de gamle, men han var like fullt åpen for den nye generasjonens malemåte og motivvalg. Han merket seg blått interiør på utstillingen og nevnte det i sin artikkel som han skrev om utstillingen. Og han sier der at han synes frøken Bakkers bilde var temmelig lavendelblått, men ellers et talentfullt interiør. Så det var altså blått interiør han la merke til, ikke Solitude. Og Bakker må ha fått selvtillit og tro på denne nye retningen som hun da prøvde ut og eksperimenterte med i Paris. For senere samme år så viste hun blått interiør på høstutstillingen her i Kristiania, og bildet ble veldig godt mottatt, og det ble gjerne betraktet som hennes gjennombruddsbilde her hjemme. Selv om hun hadde debutert på salongen i Paris i 1880, så fikk ikke det så mye oppmerksomhet her hjemme. Hun bodde jo i Paris og hadde ikke den daglige kontakten med det hjemlige kunstmiljøet. I sin omtale av høstutstillingen så fremhevet Erik Wernskjold blått interiør som et prektig bilde som han omtaler det som, og han skrev at her kan man se hva det vil si å ha en luftig farge. Det er kraft og spillende lys over det hele. Koloritten er i høy grad original. Så blått interiør ble, som dere skjønner, allerede for første gang det ble vist vel ansett i norsk kunstliv, men bildet var helt fram til 1964 i privat eie. Men da det kom på markedet, var innkjøpskomiteen i Nasjonalgalleriet ivrige, og man kan lese i referatene at dette maleriet, det skulle de ha. Koste hva det koste ville nærmest. Akkurat på samme tid så var det et tidlig arbeid, det hadde vært Munch på markedet, som galleriet også ønsket seg, dette studiehodet fra 1883 det også. Og det er det første arbeidet som Munch fikk antatt på en utstilling, på den norske industri- og kunstutstillingen i Kristiania, samme år som det var ferdig. Men innkjøpskomiteen var da klar på at hvis ikke man fikk begge to, så skulle man prioritere blått interiør, men heldigvis så er begge bildene i dag i Nasjonalmuseets samling. Senere i karrieren så stilte Bakker ut noen uferdige malerier og skisser, en gang imellom med betegnelsen uferdig påført også. Da var det skjedd mye i kunstverden, for da går vi mange tiår fram i tid, og skissemessig utførte malerier var noe som var anerkjent som ferdige kunstverk. Men da i ettertid så signerte Bakker malerier som hun da antagelig tidligere ikke ville tenkt på som ferdige. Så på en separatutstilling i Kunstforbundet i 1914 for eksempel, så valgte hun blant annet å ha med skissen til Kortspillerne, som dere ser her, som også er i Nasjonalmuseets samling. Og den store versjonen av dette motivet, den fullførte hun en del år senere, på slutten av 1890-tallet. Og den ble kjøpt direkte fra høstutstillingen til Nasjonalgalleriet, var det andre bildet som ble kjøpt inn. Dette motivet her, Fauve 2 fra 1882,
Det malte hun når hun var i Bretagne. Og det var hun fullførte det året før blått interiør. Og det satte hun til side og regnet det som uferdig den gangen. Så det var først i 1898 at det kom fram igjen og var på høstutstillingen. Og det var etter oppfordring fra Gerhard Munthe, som fikk se det hos henne og mente at hun burde stille det ut. Og da hadde hun det også med som ett av 10 bilder på en utstilling i København i 1906, for eksempel. Den interessen for interiører, som vi ser vi tydelig i, også når hun var på dette Bretagne-oppholdet i samlingen, og i Harriet Backer-rommet skal også dette bondestue fra Bretagne være. Og det kan jo anses som en skisse, det minner jo om dette mye større arbeidet her, som er i Det Kongelige Slott. Det kan se ut som hun ga opp det første, det er en litt annen romvirkning, hvis dere ser her. Så har hun mer med av rommet i det store, mer full gjennomarbeidede maleriet. Det kan se ut som hun kanskje ga opp det første utsnittet og startet helt på nytt. I hvert fall så ga hun det lille, den lille versjonen som vi har i Nasjonalmuseet i dag, i gave til Alexander Kielland en gang da de møttes i Paris. Og hun har signert det, så hun må på et nivå ha vært fornøyd med det, på tross av dets, at det etter dateringens, eller etter datidens standarder hadde en litt sånn uferdig karakter. Så hun så på en måte et potensial i dette. Alexander Kielland kommenterte for øvrig et brev noen år etterpå også, at han hadde stor glede av denne skissen fra Bretagne som hang hjemme hos han. Det kom da senere inn i Nasjonalgalleriet. Backer fant helst sine motiver i private hjem, og her var hun helt på linje med impresjonistene og det moderne og det nye maleriet, som det het. Hun kunne valgt å lage skisser og jobbe videre i atelieret, eventuelt bygge ulike interiører og i atelieret sitt, men det var veldig viktig for henne å være i reelle rom. Så hun søkte og var på leting og fant rom som interesserte henne. Det å male private scener i private rom på denne måten representerte noe nytt i den tiden. Og det å gjøre det var noe hun hadde til felles med for eksempel Christian Krohg, som allerede er nevnt, men også i Paris finner vi kunstnere som Bert Morisot og Gustave Caillebotte, og flere andre kunstnere som deltok på disse nevnte impresjonistutstillingene i 70-80-årene. Så vi ser her noen eksempler på altså Morisot og Caillebotte er eksempler på bilder som Backer, type bilder hun kan ha sett når hun var i Paris og så disse utstillingene. Vi hørte at hun refererte til Monet og har helt sikkert også sett bilder av Caillebotte og Morisot. Vi ser at Morisots bilde heter jo også Interiør, det er fra 1872. Så den franske forfatteren og kunstkritikeren Edmond Duranty, han skrev i 1876 en tekst som i dag regnes for et manifest for impresjonistene. Det nye maleriet, La Nouvelle Pointeur. Og her plasserer han motivtypen figur i rom. I den teksten så skriver han om det som en motivtype, og mener at det er helt essensielt for det nye og moderne maleriet. Den hjemlige sfære, et emne og et rom som tradisjonelt var knyttet til det kvinnelige, og som ble assosiert med det søtenladende anekdotiske sjangermaleriet, var en kategori som impresjonistene løftet opp til å bli motiver med høy status. Til forskjell fra for eksempel Charles Baudelaire, som identifiserte modernitet med det offentlige rom, livet som utspilte seg i parker, på kaféer og gateliv, satt Duranty på sin side hjemme helt i front av fransk modernitet. Våre liv finner sted i rom og på gatene, skrev han. Og videre, et hvert interiør har en atmosfære som henger sammen med familien som bor der og tingene de omgir seg med. Å male i private hjem fremkaller noe annet enn det å arrangere et hjørne av sitt atelier, der også lyset faller inn ovenfra i de fleste tilfeller. Så atelierlys ble på dette tidspunktet feil og urealistisk. Noen av kunstnerne i den tiden gjør en personlig dreining på sine interiører. De maler sine egne hjem, sine egne familiemedlemmer. Noe for eksempel Bert Morisot ofte gjorde. Harriet Backer er sjelden privat i sine bilder, men i hennes motiver der musikk og pianospill står i sentrum, så er det gjerne familie og venner som har sittet modell. Slik som for eksempel her i musikkinteriør fra 1890 og ved piano fra 1894. Og også i dette av Hulda og Arne Garborg i deres hjem på Kolbotnstua. Alle disse tre bildene blir å se på i Harriet Backer-rommet.
Bakkers sosiale nettverk var stort, og hun omgikk kulturpersonligheter i det norske miljøet gjennom hele sitt lange liv. Vi hører ofte om vennskapet med Kitty Kielland, men hun var også nær venninne av Hulda Garborg og Arne Garborg. Og Hulda Garborgs roman Gåten fra 1916, der er det Bakker som har gitt inspirasjon til romanens hovedkarakter, kunstneren Henny Herder. Og Bakker hadde faktisk selv litterære ambisjoner da hun var ung, og det er bevart flere upubliserte manuskripter etter henne i Nasjonalbiblioteket. De aller fleste av Bakkers rom er fra norske hjem. Blotter og interiør er et unntak i så en scene. Og dette til tross for at hun bodde i Paris helt fram til 1889. Hun flyttet dit i 1878 og bodde der til 1889. Men hun var ofte hjemme i Norge om somrene. I noen av bildene så er det selve rommet, så er selve rommet av underordnet betydning. Jeg har noen eksempler her. Scenen er innendørs. Det er veldig ofte at hun maler innendørs. Vi har også sett innledningsvis så vi også noen landskaper, det har hun også. Men veldig mye er interiører eller innendørsmaleri. Men her er det en annen, i sammenligning med blått interiør, så er det her ikke rommet som defineres på samme måte. Det handler mer om lys. Lyset som hovedtema. Dette er aften, og så har vi også da ved lampelys fra 1890. Lyset er jo alltid viktig i hennes bilder, og hvordan lyset faller inn, om det er dagslys eller kveldslys, eller ja, det er alltid viktig i bildene hennes, men her er det helt essensielt og egentlig bildet, en del av bildets tema. Det siste bildet kommer jo det til og med fram i titlen, ved lampelys, som leder vår oppmerksomhet på det. Så over til noe litt annet, en annen type bilder hos Harriet Bakker. Og jeg har satt stikkord arkitektur for dette, for de neste bildene, og jeg har tatt med et sitat her av Harriet Bakker om hva hun har sagt om arkitektur. Av alle skjønne kunster setter arkitekturen høyest. I den bor det overnaturlige, de store domer, de skjønne byggverk, de er som vokst frem av og med naturen, som blomstret opp av jorden. Man gripes av dyp undring over at mennesket kan skape slikt. Dette er noen gjentok noen år tidligere, eller noen også, dette er et gjentak av noen har sagt tidligere. Men da første gangen hun uttrykte noe lignende, så la hun vekt på at musikk sto over arkitekturen for henne. Men uansett så viser dette at hun var opptatt av arkitektur, og at den hadde gjort mektig inntrykk på henne når hun hadde reist rundt i Europa. Hun omtales som sagt gjerne som en interiørmaler, som en sånn generell betegnelse. Og det stemmer at de fleste bildene er malt innendørs, med seg. Men hun valgte som regel, og som regel så er det private rom. Både borgerlige hjem, og det er bondestuer, som vi også har sett eksempler på. Men en av hennes mest originale motivtyper er knyttet til kirker og kirkelige hendelser som dåp, altergang og sjelesorg. Det er jo for så vidt også, man kan også kategorisere de som interiører, men det er likevel noe helt annet. En kontrast til den hjemlige sfæren. Og når jeg trekker inn dette med arkitektur, så er det de tre mest monumentale bildene hennes jeg har i tankene. Barndåp i Tanum kirke fra 1892, som dere ser her. Og altergang i Stange kirke, malt ca. 10 år senere. Og Uvdal stavkirke fra 1909. I hennes bilder av kirkerom og religiøse ritualer som dåp, altergang og sjelesorg, så tas vi med inn i en mer offentlig sfære, et fellesskap. Hun valgte seg norske historiske kirker, alle disse tre fra middelalderen. Tanum kirke i Bærum er fra 1100-tallet, og Stange fra 1250, og Uvdal stavkirke fra slutten av 1100-tallet. Og som dere hørte innledningsvis i sitatet fra Gerhard Gran, så var Bakker selv troende. Og hun var nok interessert i det som foregikk av ritualet, men først og fremst så valgte hun historisk og vakre, imponerende kirkerom, og det kan synes som det var det som først og fremst interesserte henne. Gå tilbake til den barndompen og si litt mer om den. I barndompen i Tanum kirke så er det et dåpsfølge vi ser kommer inn av kirkedøren, og det sitter en kvinne på bakerste benk til høyre der, og kikker ut mot dåpsfølget. Og vi ser at det er sommer, og solen strømmer inn av døren og setter farge på kirkerommet. Og det er kirkerommet som dekker nesten hele billedflaten. Det følget er bare en liten, nesten, og ikke en liten prikk, så i hvert fall veldig lite i forhold til resten av billedflaten.
Så måten hun har komponert dette bildet på gir en visuelt veldig spennende, original og interessant dialog mellom ute og inne og rom og de som oppholder seg i rommet. Og sammen med blått interiør så er vel Tanum, barndåpen i Tanum, et av, må vi kunne synes, være de mest kjente bildene hennes. Men det har ikke alltid vært sånn. Det ble vist på høstutstillingen i 1892, da det var ferdig. Og så deretter så sendte Bakker det til verdensutstillingen i Chicago, og det var året etter, og da ble det kjøpt opp av kunstmuseet i St. Louis i Missouri. Og det var jo en veldig fin anerkjennelse, og ble kjøpt inn av et utenlandsk museum. Men i det lange løp så førte det til at bildet gikk litt i glemmeboken her hjemme. Men så i 1959 så fikk Nasjonalgalleriet anledning til å kjøpe maleriet. Og samme år som det ble samme år så ble det vist for første gang da i Norge siden 1892. Og siden så har det etablert seg som en favoritt i museet. Og det skal også vises i samlingsutstillingen, så, men det skal være i dette rom 58 sammen med Bucks bibliotek og Kitty Kielland og Munthe og dette rommet her som jeg nevnte innledningsvis, og de nordiske kunstnerne. Et bilde som ikke har vært så mye eksponert opp gjennom årene i samlingspresentasjonen i Nasjonalgalleriet, det er, som jeg tenkte å ta fram i bakkerommet, det er altergang i Stange kirke. Hun hadde stor suksess med dette bildet i sin tid. I et brev til en venninne så skriver hun om mottagelsen av det, at Eilif Pettersen har sett bildet, og at han mente at det var superbt, og at det på høstutstillingen skal ha falt mange pene ord, både fra publikum og fra malerne som hadde sett det. Og bildet ble kjøpt av Olav Skau, som i 1909 ga det gave til Nasjonalgalleriet, og i et brev til kunstneren Bernt Grønvold skriver Erik Wernskjold om høstutstillingen. Harriet er fortrinnelig med altergang. Hun er best av alle i år. Anmeldelsen i enkelte aviser var også gode. Morgenbladets anmelder var i sin helhet ikke imponert over utstillingen, men tok seg bry med å nevne Bakkers bilde, og skriver at blant saker man ved en flyktig gjennomvandring av utstillingen vil feste seg ved, skal vi all hast nevne Harriet Bakkers altergang i Stange kirke. Hun gjør mye ut av rommet her. Vi er vitne til et kirkelig rituale, og vi ser en gruppe mennesker som går til alters for å delta i nattverden. De kneler ved alteringen og mottar brød og vin. Og klærne er ganske summarisk malt, og hun har konsentrert seg om rommet, og ikke minst om altertavlen, som er veldig fint gjengitt. En stor triumf ble det også med kirkeinteriøret fra Uvdal, da det ble vist. Hun strevde fælt med dette bildet, og egentlig hele oppholdet i Uvdal var strevsom tid for henne. Men veldig flotte bilder som kom ut av det. Hun følte seg isolert, men hun holdt på arbeidet, holdt henne fast der, så hun var der flere år på rad. Da dette bildet ble vist på utstillingen i 1910, så skrev Morgenbladets anmelder: «Det betydeligste bildet på utstillingen i år er Harriet Bakkers kirkeinteriør. Det vil samtlige kollegaer være enige om. Hvilken menighet de enn sogner til, vil de fredelig samles om hennes kirke og pent ta hatten av der inne.» Og Aftenposten skrev at interiøret fra Uvdal kirke står på høyde med hennes ypperste verk, som han, den kritikeren, mente var interiør, altså Stange kirke. Dette som vi nylig så. Ja, hvor opptatt Bakker var av arkitektur og rom ble enda tydelig når vi ser det sammen med noen av hennes samtidige nordiske kollegaer, som også er kjent for sine interiørmotiver. For eksempel den danske kunstneren Anna Anker, som for tiden er aktuell her i Norge med utstilling på Lillehammer kunstmuseum. Hun har også alter i Uvdal stavkirke der, og så Anna Anker. Det er altergang i Skagens kirke, malt i 1899. Og som vi ser, så er det beskrivelse av menneskene som har stått sentralt hos henne, mer enn rommet. Anna Anker er jo kjent som Skagens maler, og rom og lys er absolutt helt sentralt i hennes kunstnerskap. Men en nyanse her er at Bakker har ofte en mer klassisk komponering av rom. Det varierer, men for eksempel hvis vi tenker på blått interiør og disse kirkeinteriørene vi har sett, så er rommet helt vesentlig. Og figurene kommer ofte litt i bakgrunnen, litt innover i rommet, mens her er jo Anna Anker mer tett på å skildre ansiktsuttrykk og følelser og stemninger i disse menneskene som hun har avbildet. Det arkitektoniske interesserte Bakker, og det var egentlig det bildet der jeg skulle ha nå,
Og her også ser vi også et bilde fra Paris, går vi litt tilbake i tid til 1885, fra Cluny-museet. Her er også dette at figuren er jo hovedmotivet og et blikkfang, men samtidig så skulptur, arkitektur, disse buene, alt det er vesentlig og fyller veldig mye av billedflaten. Tilbake til Christian Krohg. Jeg var litt inne på han litt tidligere og viste til hans debutbilde Et farvel. Og han ble da kritisert for ikke å komponere symmetrisk, og at det ble tolket som en nybegynnerfeil. Men hos Krohg så blir dette med en overraskende avskjæring et vesentlig komposisjonsgrep i hele kunstnerskapet hans egentlig. Og det var også noe som var typisk for det nye moderne maleriet. Så ønsket hans var å gi en øyeblikkskarakter og en illusjon av et tilfeldig og spontant utsnitt. På den måten så kom også Krohg tettere på individene, en mer en nærhet til figurene som vi også så hos Anna Anker. Tenk bare også på Krohgs Syk pike. Der er det jo ikke mye rom, man er veldig tett på figuren. Her ser vi Trett fra 1885, altså 2 år senere enn blått interiør, sammenstilt med blått interiør. Og vi ser hvordan Bakker på en måte holder på en mer klassisk romdefinisjon. Bakker hadde en klar forestilling om hva slags type rom og hva slags type mennesker og hvilke situasjoner hun ønsket å fremstille bildene sine. Og det var mange nordiske kunstnere i denne generasjonen som malte interiører. En av dem var blant annet Wilhelm Hammershøi, og felles for dem er at de hadde det ganske tomme rom med en person, ofte en kvinne til stede, kan man si, definerer deres, mange av deres bilder. Og begge la vekt på å fremstille personene i mer eller mindre kontemplative situasjoner. Men Hammershøi, han gjenga sine egne private omgivelser, og til forskjell fra dette så har vi sett at i Bakkers bilder så er det jo en stor variasjon og bredde og ulike miljøer. Så på en måte bildene gir et tidsbilde også. Et bredt tidsbilde. Jeg hoppet litt tidligere litt raskt over portrettet av Kitty Kielland. Her har vi portrett av Harriet Bakkers nevø, Johan Bakker Lunde. Som jeg også sa, så har vi ønsket å vise bredden og variasjonen i kunstnerskapet, og i Bakkerrommet så er det i første omgang bildet av Kielland som skal vise Bakker som portrettmaler. Hun siktet seg fra tidlig år inn mot å bli figurmaler og vurderte å spesialisere seg portretter. Så, og før hun begynte å studere i München i 74, så hadde hun allerede malt flere portretter. Og hun fortsatte med det jevnt utover i karrieren, og malte særlig venner og bekjente og kollegaer. Men hun fikk også bestillinger. Så portrettet vi ser her, det er jo da nevøen, som sagt, Johan Bakker Lunde. Og det var en gave, det er også i Nasjonalgalleriet samling, det var en gave til Nasjonalgalleriet. Og det var 32 malere, relativt unge malere, som gikk sammen for å samle penger til å kjøpe det fra Bakker. Og det ble vist til Kunstnerforbundet i 1918, og ifølge avisen Tidens Tegn så viste det seg veldig lett å skaffe penger. Det ble samlet inn, det var kronerulling, og til slutt så hadde man samlet inn 4000 kroner, som var det som skulle til for å få bildet inn i samlingen. Og det vi ser her ved siden av bildet, det er et takkebrev fra Harriet Bakker som hun sendte ut til alle de som hadde bidratt, så hun sendte et generelt brev, som dere står øverst her, til bidragsyterne ved innkjøp av Johan Bakker Lundes portrett, Kjære malervenner. Og dette her er noe som ble sendt til Edvard Munch, som finnes i hans brevarkiver. Og hun signerer da med Eders gamle kamerat, Harriet Bakker. Så av 1880-tallsgenerasjonens kunstnere, så var Bakker en av de som hadde flest beundrere blant de yngre. Tidlig på 1900-tallet. Som jeg nevnte innledningsvis, så hadde hun en egen kunstskole, så hun ble kjent med mange av dem der. Og det var flere grunner til at hun var populær blant de yngre kunstnerne, og de så opp til henne. Blant annet så var det dette med åpenhet for det nye i kunsten. Og Jens Thies, direktøren i Nasjonalgalleriet, han har uttalt om hennes innsats i innkjøpskomiteen i Nasjonalgalleriet, så sa han at hun var alltid fordomsfri, uansett om det gjaldt gammel eller ny kunst. Og når stemmene vippet og frykten for det nye og uvante truet med å stenge veien for det vanskelige, men betydelige arbeidet, så var det alltid hun som la sitt tunge lodd i vektskålen til fordel for den kjempende. Maleren Henrik Sørensen, han var også en stor beundrer av Bakker.
Og han sammenlignet henne med flere anledninger med Paul Cézanne i et brev til henne i forbindelse med denne innsamlingen til det portrettet vi nettopp så. Så skriver han til, skriver Henrik Sørensen til Harriet Backer. Hermed tillater jeg meg at sende dem noen aviser med deres bilde i. De aner ikke hvor vidunderlig deres bilde ser ut der nede i Kunstnerforbundet. Jeg er enig med Henrik Lund at de er den største malerinne som har levet. Mange hilsener til Cézannes søster, deres Henrik Sørensen. Og her ser vi et av hennes få bymotiver, vel det eneste bymotivet, utsikt fra min altan fra 1915, som også skal være en del av, kommer til å bli vist i rommet, bakkerommet. Så her ser dere alle bildene samlet, de 13 bildene som vi skal vise. Og det kommer helt sikkert til å bli noen utskiftinger. Som sagt, så har vi mange malerier av Backer i samlingen, og det kommer til å være noen omrokeringer og noen utlån og sånne ting. Så, men i hvert fall er det dette her som blir å se når vi åpner. Og for de av dere som syns Harriet Backer er en spennende og interessant kunstner, så kan dere glede dere til 2023. For tiden så driver Nasjonalmuseet og Kode kunstmuseum i Bergen og planlegger en stor Harriet Backer-utstilling. Og den skal også videre til noen andre steder utenfor Norge. Så da blir det mulighet for å bli enda bedre kjent med Harriet Backers kunstnerskap. Da har vi fått inn noen spørsmål fra de som har sett på. Karianne spør, var hun religiøs siden hun malte mange kirkeinteriør? Ja, det var jeg litt inne på også, at hun var troende. Men hun sier et sted at hun ikke er så opptatt av kirkeliv egentlig, men at hun har en tro. Fint. Så er det et spesifikt, når det var året for bildet Kone som syr. Jeg vet ikke om du klarer å gå tilbake på det. Jeg tror ikke jeg hadde med noen Kone som syr, altså ved lampelys. Det er 1890, hvis det var det. Det er sikkert det. Ja. Det er også et bilde av henne som heter Kone som syr, som minner litt om dette her, så kanskje det er det det tenkes på. Men det her er i hvert fall fra 1890. Det har også kommet et spørsmål om Backers kirkeinteriør, og det har du nå fortalt ganske mye om. Så jeg vet ikke om du har noe spesielt du vil legge til på det i forhold til hennes kunstnerskap? Nei, det er jo ikke så mange motiver det er snakk om egentlig, men disse tre som jeg viste, de brukte hun jo ganske lang tid på. Hun jobbet ikke så fort, hun var veldig grundig og brukte lang tid på å bestemme seg for utsnitt og den type ting. Men hun malte jo også, altså når hun var på disse stedene, det var jo som jeg sa forskjellige steder, det var Uvdal, og det var jo i Bærum, Tanum, og det var Stange på Hedmark, så hun bodde jo også disse stedene. Og da malte hun jo også noen ganger utenfra, og det er også noe som heter Barndåp i Stange kirke for eksempel, som også er et interiørbilde fra samme kirke. Og det finnes jo flere motiver fra Tanum, men disse tre her er liksom de mest monumentale fra disse kirkeinteriørene. Men så malte hun også noe senere i Bergen, fra Mariakirken der, og Trefoldighetskirken her i Kristiania også. Så litt forskjellige kirker, men det er ikke så mange totalt sett, men hun har liksom vært i forskjellige kirker. Og egentlig så startet jo allerede i 1878 var det vel, når hun var i München, eller i hvert fall noen av de årene hun var i München, så har hun også et kirkeinteriør. Som ikke er i så veldig stort bilde, men i hvert fall det temaet er hun inne på allerede da. Fint. Så har det kommet et spørsmål fra Frode. Vil det bli stilt ut bilder av Harriet Backer-eleven Lull Krag på Nymuseet? Vet du det? Ja, det vil jeg. Fint. Da er det siste spørsmålet. Kan man se Backers påvirkning på elevene hun hadde på malerskolen? For det er jo en del kjente navn. Ja, jeg tror jo det at det er mer den påvirkningen hun hadde, var jo mer at hun motiverte dem og inspirerte dem. Ikke nødvendigvis sånn stilistisk at hun ønsket å sette preg på at de skulle male sånn som henne, men mer at det var som en, hun var en veldig viktig motivator da, og hadde tro på de som gikk på skolen hennes, at de hadde potensialet. Tusen takk til Vibeke, og tusen takk til dere som har sett på hjemme i kveld.
Neste episode i serien er 29. april, og handler om Baldisol-teppet, og det vil være ved seksjonslederomvisning, Katrine Lorang. Husk at dere alltid kan se tidligere episoder fra denne serien og andre strømmeserier vi har på både Facebook og YouTube. Og takk for at dere så på, og god påske!